Hvert år følger vi Tour de France-sirkuset gjennom kulturlandet Frankrike. Vi har sett vingårder, vakre slott og spektakulær natur passere. For å oppleve noen av disse kulturelle høydepunktene har jeg plukket ut noen godbiter og sendt et team av gårde på tokt. Velkommen ut på kulturoppdrag. Ja, vi har jo da i mange, mange år nå under Tour de France introdusert flotte kulturinnslag. Så det er veldig stas å endelig få lov å være med. Her er altså første kulturoppdraget fra Johan. Se her, ja. Gouda. Og vi skal være med på en osteauksjon og være med å selge ost, rett og slett. Her ser du altså ostene line opp. Ja. Skal vi selge? Vi skal selge. Så da, skjønte du ikke det? Det er litt spesielle her er at de har en egen spesielle måte med noe handklapp. Der de driver og forhandler, så klapper de hender. Mellom selger og kjøper? Ja, mellom bonden og den som skal selge det videre. Hei! We have cheese here, and there's a price. I am asking the price, and he says always it's too much. Okay. Always. Dag Otto skal nå selge ost. Er du klar? Ja. 5,76. 5,82. 5,76. 5,82. You thinking, you were thinking. 5,78 and a half. 5,78 and a half. We have not a half. Yes, we have half. Okay. Jobbe oss opp i denne tid, har vi ikke det? Jo, har vi smakt da. Vi må jo smake. Ja. Det ble litt arbeid i dag. Ja, det er deilig å være litt action. Har gjort noe. 3 måneder gammel Gouda, 7 måneder gammel og 3 år gammel. Oi, jeg prøver 3 år. Ja. Litt drikke til. Jeg har en belgisk saison. Og lyst, friskt, fruktigt øl som går godt til den salte smaken som du har i Goudaen. Nesten sender en skål tilbake til gudfaren, skal vi se? Jo, bra oppgave. Ja. Takk skal du ha, Johan. Takk skal du ha, Jan. Skål. Skål.